I denne videoen så skal vi bli litt kjent med GeoGebra, og GeoGebra det er blant annet et veldig fint graftegningsverktøy. La oss se litt på hva som finnes her. Jo, den største ruten det er grafikkfeltet. Og i grafikkfeltet her så vil det komme opp de grafene vi tegner blant annet. På siden her har vi et algebrafelt, og der vil dere legge merke til at punktene vi tegner inn, funksjonsuttrykkene til grafene vi legger inn, de vil dukke opp her i algebrafeltet. Hvis vi ser her, så har vi mange firkanter med forskjellige tegn i seg. Når jeg klikker på en firkant, så ser dere at den får en sånn blå kant rundt seg. Og det betyr at det er den firkanten som gjelder. Hvis dere ser nederst i hvert høyre hjørne, så ser dere at det er små trekanter, og når jeg tar pila over den, så ser dere at da får jeg mange alternativer nedover. Det er altså små trekanter ned i hvert enkelt av disse hjørnene, hver med sin funksjon. Øverst, helt øverst her oppe, så har vi fil, vi har rediger, dette her kjenner du igjen fra andre programmer. På vis så vil du se at det er masse å velge i. Vi kan ha algebrafeltet, det er den som står ved siden av her nå. Hvis jeg vil fjerne det, så kan jeg bare klikke på det igjen. Da forsvant det. Hvis jeg vil at det skal vises igjen, ja, da går jeg på algebrafelt. Vi har også innstillinger her oppe på toppen, og på slutten av denne videoen så kommer jeg til å anbefale dere å lagre spesielle innstillinger. Nederst så har vi noe som heter skriv inn-feltet, og dette kommer vi til å bruke også veldig mye. Her skriver vi inn mange forskjellige kommandoer. Noen av dem kommer du til å lære deg utenat. Hvis det er noen du ikke kan utenat, så går det an her å klikke på siden og slå opp hvilke matematiske funksjoner det er du kan legge inn i GeoGebra. Hvis jeg for eksempel har lyst til å tegne en funksjon, husker ikke helt kommandoen, så kan jeg gå inn her, klikke på funksjoner, og så klikker jeg på funksjon, og så ser jeg hvilke alternativ jeg har her. Men jeg kunne også bare gått ned i skriveinnfeltet, skrevet inn funksjon, og da vil jeg se om disse har kommet opp automatisk. Vi skal se hvordan vi legger inn disse i neste video. Da har vi fått et veldig overfladisk blikk på hvordan GeoGebra fungerer, og da kan vi gå på innstillinger for å legge inn litt standardinnstillinger som vi ønsker oss. Det første vi gjør er at vi står et eller annet sted på grafikkfeltet, høyreklikker og går ned på grafikkfelt. Vi kommer da inn på en annen firkant som vi ser her. Gå på den som har en sånn trekant og en sirkel i seg. Her ser dere at det står dimensjoner x og y. Alle disse her vil naturligvis forandres hele tiden. Men vi har også en som heter feit skrift. Den må vi ha på. Så klikker vi på x-akse. Her vil vi at det skal stå x langs aksen. Så klikker vi på y-akse og vil at det skal stå y. Rutenett er det mange som ønsker. Vil dere ha på den, så klikker vi på vis rutenett. Når dere har gjort det, så ser vi har fått en tjukke akser her, vi har fått x her, vi har fått y her, og vi har fått på rutenett. Det eneste jeg synes at jeg vil ha nå er litt større tall langs aksene. De ser jo for så vidt greie ut her og nå, men når vi skal ta og klippe og lime dette ut av GeoGebra og inn i Word, så kan det bli litt for lite. Så vi går på innstillinger, skriftstørrelse og setter den på 16. Sånn, da ser den perfekt ut. Da går jeg på innstillinger, trykker på lagre innstillinger, og så er vi i gang. Da vil dette ser ut slik neste gang du åpner GeoGebra også.